her om dagen ble jeg oppsøkt av en matematikkprofessor. På vegne av Roger Penrose lurte han på om det var mulig å ha en bokpresentasjon på biblioteket. Hørte jeg riktig? Roger Penrose? Sir Roger Penrose, mannen som sammen med Stephen Hawking beviste singularitetsteoremet. Det som muliggjør eksistensen av sorte hull I relativitetsteorien, vil komme til Universitetet I Oslo, til Realfagsbiblioteket, for å presentere den nyeste boken sin med den fabelaktige titelen Fashion, Faith and Fantasy. Det nesten for godt til å være sant. Men verdensberømte forskerlegender og populærvitenskapelige kjemper alltid velkomne på Realfagsbiblioteket, så jeg sa ikke nei.